Hvorfor valgte du å bli journalist i Se og Hør? Var det for å få mer sjans på kjendisene? Jeg vet ikke om det var for å få mer sjans på kjendisene. Det er jo, å jobbe i Se og Hør er jo som å jobbe i hva som helst annen plass. Det er jo, jobber jo for gode journalistiske saker. Har du hatt sex med noen kjendiser? Nei, det har jeg ikke. Har du hatt lyst på noen kjendiser? Det har jeg heller ikke. Jeg må skille mellom jobb og privat, vet du. Det er viktig. Det sier de alle. Hva er det du gjør her i Haugesund da? Nå er jeg her og dekker Amanda-prisen for Se og Hør, og på tirsdag så kommer det sikkert 6-8 flotte sider i Se og Hør. Ja, Line Verndal er jo ganske flott. Line er jo kjempeflott. Det kan en ikke si imot på. Har du tenkt deg å være den mannlige motspilleren hennes? Nei, nå er ikke jeg skuespiller, nå er jeg journalist da. Men hvis du hadde vært? Ja, det er jo klart. Så du er jo i sesong 2 av Nissene på loven. Kanskje du skal melde deg på og bli med å hoppe i høyet? Ja, kanskje jeg skal hoppe i høyet med Line Verndal, ja. Det gleder vi oss til. Så lykke til med søknaden. Ja, takk for det. Du. Radio Haugaland, underholdningskanal. Check it out, man.